Velkommen til Boktips Live, krimspesial med Hans Olav Lahlum. Hans Olav Lahlum er historiker og forfatter. Han har skrevet fantastiske biografier om Oscar Torp, Håkon Lie og ikke minst om Reiulf Steen. Han har skrevet om amerikanske presidenter, og i fjor skrev han boken som heter Trump, Biden og slag om USA. Han har gitt ut flere krimromaner enn noen annen norsk forfatter det siste tiåret. Og i høst er han aktuell med denne krimromanen som heter Sneen var ren. Og hvis dere da kan ta ham sinnssykt godt imot, Hans Olav Lahlum! Herlig. Takk, det holder! Ja. Jeg pleier alltid å si takk, det holder, like før pausen dør ut uansett. For da. Du, som sagt, du er jo den som har skrevet flest krimromaner det siste tiåret i Norge og hatt en enorm suksess. Men nå har du skrevet begynnelsen på en ny serie. Og første bok heter Sneen, som var ren. Kan du fortelle litt? Altså, uten å avsløre for mye, men hva er handlingen, og hva er dette for noe? Dette er en ny start hvor jeg går litt lenger tilbake. Det var jo den K2 og Patricia-serien som jeg for 11 år siden, ble det jo nå, da, i 2010, startet med handling fra 1968, senere kommet litt ut på 70-tallet fra Oslo og politikrim der. Og så har jeg da dreid det egentlig en idé at liggende nesten 10 år og gå en generasjon lenger tilbake. Og det er jo det litt spesielle med denne politietterforskeren i denne romanen, at han faktisk innleder sin karriere i mitt forfatterskap med å dø. Ja, i Svanemordet i fjor. I Svanemordet, ja. Han opptrer som pensjonert politietterforsker i 1973 i forrige K2-romanen Svanemordet. Hvor K2 møter han og tenker at det var en interessant personlighet. Han må ha hatt en veldig spesiell historie og opplevd mye spennende i forbindelse med krigen og sånt. Og det er jo den historien som nå kommer da. Så vi vet jo før serien starter på sett og vis at han kommer til å dø som en gammel mann og overlever sånn sett disse romanene da. Men, er ikke det en litt sånn lalumsk, underlig måte å lansere en ny helt på med at han dør i forrige bok? Jo, det er jo nektelig en litt original vri, og det er helt tatt et litt originalt prosjekt, fordi andre verdenskrig har man brukt veldig mye som forhistorie til norske krimromaner. Altså, det er 94-åringer i 2017 som dreper hverandre på under en konflikt fra krigen og sånn. Det er veldig vanlig forhistorie, helt standard egentlig. Men det er ikke så mange norske krimromaner som har hatt handling fra andre verdenskrig, og det er ikke så ofte jeg blir inspirert av tv-serier, men her ble jeg visst det. Altså, det var den der Foyles War-serien som handler om en klassisk politisk krim. Ja, NRK, bare du snakker så fort at nesten ikke jeg får med det. Foyles War, hva heter den på norsk da? Foyles... Jeg tror den heter Foyles Krig, ja. Eller bare Foyle, rett og slett. Ja. Men den Foyle er jo brittisk krimetterforsker som løser krimmysterier i Storbritannia under 2. verdenskrig, og da støter på ulike både etiske dilemmaer og praktiske hindringer fordi det er krig, og du kan ikke snakke med den og den, for han er så viktig i krigsproduksjonen, du kan ikke bevege deg inn i det og det området, og så videre, og så videre. Og så kom jeg til å tenke på at det ville jo bli enda mer ekstremt i Norge, som var okkupert, og hvor du hadde en delvis nazifisert politiledelse, og så videre. Og det er jo der det starter, da, med en politietterforsker som egentlig ønsker å være det han var før krigen, nemlig en sånn hederlig, nøytral politietterforsker. Men som jo opplever at det er en veldig krevende situasjon under 2. verdenskrig og med de frontene du har da. Vi skal snakke litt mer om han, men aller først, det begynner jo med et klassisk drap. Så fortell litt om hva som skjer oppe i Åsen, ja. Her oppe. Nei, det er jo slik at det er en NS-politiker og kjent advokat som ligger død på hytta si. Og så er jo da en sånn ny versjon av dette med et lukket roms mysterium. Fordi greit nok, personen som begikk drapet kan ha gått ut av døra, den er det mulig å gå ut av, men hvordan i all verden kom morderen seg unna når sneen er ren? For det er den nemlig rundt hele hytta.
Og det, da blir det... Ja, for det nysne, og det sne, det er hvorfor vi sier sne, det jo fordi dette under krigen, og riksmålet var der. Vi hadde en svær diskusjon om det, om det skulle hete snøen var igjen, eller sneen var igjen, men vi har nå drevet å sjekke aviser fra den tiden, og man skrev sne, altså. Altså, på 60-tallet så var det en snømann-diskusjon på NRK, for det var en meteorolog som da skulle si sne hele tiden. Han ble sparket fordi man skulle si snø, så på 40-tallet var det nok sneen her. Og dette jo voksenkollen, det ikke det? Ja da. Det en, der var det sne, det det fortsatt, egentlig. Ja, de sier det fortsatt, ja. Det der faktisk en veldig interessant diskusjon som du av og til støter på som krimforfatter også. Når begynte man egentlig å bruke det og det ordet? I dette tilfellet, når begynte man egentlig å si mellomkrigstiden? Mm. Det var ikke mens den pågikk, men var det allerede under krigen, eller var det først etter krigen at man begynte å snakke om mellomkrigstiden? Men det kan man jo finne ut litt da, og søke opp på i aviser. Jeg hadde en diskusjon med en venn av meg som var fra Vestlandet, fra Jern, på det der, fordi jeg tror jeg i en av romanene mine brukte stresskoffert som begrep lenge før det egentlig ble brukt. Det tror jeg var en arbeidstabbe. Ja. Og så sa jeg at det varierte sikkert litt når man begynte å bruke det også, da prøvde jeg å ro meg i land med. Og så sa hun at på Jern så har vi ikke begynt ennå. Vi sier bag, sier vi der. Ja. Ja. Så, de stresser vel ikke mye på Jern, for å si det sånn. Men bare tilbake til det med sneen. Poenget for historien er at det har kommet nysne. Ja. Og inne i hytta, når datteren kommer, så finner de NS-mannen død. Og det er ingen spor vekk fra hytta. Og da har man den klassiske låst mysterium. Ja, politietterforskeren min spør jo spontant hvordan verden kom morderen seg unna, eller hvordan verden kom morderen seg ut, og så bemerker jo assistenten han, som jo er en interessant karakter i det hele, og da er aktiv NS-er, det preger litt samarbeidet deres, stiller jo da et annet nøkkelspørsmål, nemlig hvordan verden kom morderen seg inn. For altså, en ting er jo at okay, du kan ha gått ut på trappa og blitt plukket opp av et småfly som fløy forbi, men hvordan i verden kom du deg inn? Ja. Så det er to delvis beslektede spørsmål her, og så viser det seg jo etter hvert da, at det var både... Ja, du må ikke komme hele løsningen. Nei, det må jeg huske, ja, det er sant. Nei, ja. Det hadde jeg husket lapp på. Nei, det er jo en del komplikasjoner både i offerets noe brokete familie, hvor det kan ligge en løsning. Men det er jo... Du har to mulige krimromaner, ikke sant? Du har de der klassiske Agatha Christie-ene, hvor det er 8 personer som har vært til stede på øya, og en av de er død, og det må være en av de 7 andre, på sett og vis. Altså et helt sånn lukka univers, oversiktlig, klart greit. Og så har du det du kan kalle det åpne problemet, da, hvor et drap blir begått i en storby. Du aner ikke hvem som kan ha gjort det. Hvem som helst av de 150 000 personene som er i nærheten av byen kan i prinsippet ha gjort det. Og her er vi vel litt i et sted imellom, for du har på en måte en indre krets rundt drapsoffere med familien og arbeidskolleger og NS og sånt, som er ganske oversiktlig. Og så har du samtidig da spørsmålet, kan det være at det er motstandsbevegelsen som har likvidert den NS-advokaten? Da kan det være hvem som helst, men hvordan kom de seg i så fall inn og ut? Så vi er vel på en måte, vi starter vel med at begge muligheter egentlig er åpne, at det på en måte er et litt sånn drap som kan ha blitt begått i teorien av hvem som helst, men ikke nok da uklart hvordan man kom seg inn og ut, og det kan også være at det er en løsning inne i offerets nærmeste krets, og det er jo kanskje også i virkeligheten en situasjon man tydeligvis ville ha da, at man vet ikke sikkert om det er innenfor den nærmeste kretsen eller en, så å si, forbipasserende eller motstander av et eller annet slag. Men det gjør jo også at denne politietterforskeren kommer jo litt, det var en bok om norsk politi under krigen som heter Mellom barken og veien. Og det er jo litt der han befinner seg, for å sette og vis. Da. Ja, la oss snakke litt om det. Han heter Engli Martinsen, hvis vi skal huske på han. Men det jeg synes er overraskende er at du på en måte lar han være uklar. Altså, han jobber Møllegata 19, og vi får vite at det skjer uforholdsmessige ting der. Det skjer tortur, og så videre. Han er for så vidt en god nordmann, men han virker jo litt sånn halvstripete, eller hva man kalte det den gang. Altså, han er uklar på hvor han står, han har ikke blitt NS-medlem, men han har heller ikke sluttet. Er det den helten vi trenger? Ja, men jeg tror i hvert fall det er en realistisk helt fra krigen, for de fleste var jo hverken helt hvite eller helt svarte, de fleste befant seg jo i en eller annen gråzone. Mm. Og han er jo et sted imellom der, men han
har oppfattet seg tidligere som en upolitisk politimann. Den, boka starter jo med en krangel mellom han og datteren da. Dette er jo en familiehistorie også, en historie med en veldig delt familie. Og det fremkommer at han har jo to sønner som befinner seg i utlandet. Den ene er i Tyskland og den andre er i England. Så han har en sønn på hver side, så har han en datter som er igjen i Norge, han selv er enkemann. Og det, romanen starter jo med en etisk diskusjon hvor datteren liksom sier at nå må du forstå at du må slutte å jobbe i politiet, dette er ikke forsvarlig, det er unazifisert og alt, og så begynner han å argumentere, ja, men hvis jeg slutter, så er det nazist som overtar, er det noe bedre, jeg prøver å være neutral, og så videre. Det er jo en liten sekvens der hvor datteren spør hva han egentlig stemte før krigen, og han svarer venstre, og hun svarer at da har du virkelig trukket nøytralitetsidealet langt. men det er jo den identiteten han har hatt, altså at han har vært en fagperson, og knapt nok stemt egentlig ved valg, og så befinner han seg nå i en situasjon hvor det er veldig vanskelig å være neutral, da. Det er jo en tid hvor presset er der fra begge sider, og han har jo også en litt sånn mystisk kontakt, kan vi vel avsløre her, det er jo en person som i hvert fall utgir seg å være fra motstandsbevegelsen, som ringer han og har noen samtaler med han av og til, hvor han liksom får en informant over på den siden, og har en merkelig dialog med en person han ikke vet hvem er. Og i flere av dine krimromaner, for eksempel Avklaringen og sånn, så har du store etiske dilemmaer, og han begynner jo å tenke på det, ikke minst fordi han treffer en autentisk person, nemlig Jonas Lie. Ja, ja. Fortell om det. Ja, Jonas Lie er jo en av de store, dette er også sønnesønnen til den legendariske forfatteren som var en av de fire store. Han var en av de fire store, og han er en undervurdert romanforfatter. Jonas Lie den eldre var en fremragende romanforfatter. Men den yngre var en nazifisert politidirektør. Ja, men han var en ganske bra romanforfatter han også, skjønner du. Han skrev noen av de beste krimromanene som ble skrevet på norsk i mellomkrigstiden. Ja. Og det er en debatt vi må ta. Hvorfor leser vi ikke krimromanene til Jonas Lie lenger? Er det fordi han var en grusom krigsforbryter? Det har det jo også vært Natten til Fandenske Bursdag, heter for eksempel en av hans noen ganske kreative romaner. Men han var bedre som romanforfatter enn som menneske, eller hva man nå skal si. Det er kanskje flere av dere krimforfattere, men... Ja, det vil jeg ikke kommentere, det vil nok være delt i meninger om det. Jeg har noen ganger fått høre at jeg er bedre menneske enn krimforfatter, som jo er litt deprimerende i denne sammenhengen, så... Men hvordan er det å bruke en sånn figur som tross alt man vet var en autentisk en av de... Ja. Det er jo litt spennende det. Jeg har gjort det med noen veldig få personer. Jeg brukte han, og så har jeg brukt han Martinsen med TH, som vi sier, han som var sjef for statspolitiet, som også var en helt forferdelig fyr. Og så er det vel en biaktør i tillegg, som også er en historisk person. Men det man da gjør, at da må jeg liksom prøve å tenke meg, ok, Jonas Lie var jo aldri i en etterforskning av denne typen. Det ble aldri drept en NS-advokat på en hytte i Voksenkollen på en måte. Men hvordan ville han håndtert den situasjonen hvis den hadde oppstått? Hva ville han skjedd? Ville han blitt redd? Ville han blitt sint? Hvordan ville han reagert? Hva ville han sagt? Så da er det jo det tankeeksperimentet man har. Jeg har jo forberedt meg en del med å lese meg opp på disse historiske personene. Men da kommer du med, som det var apropos moralsk dilemma, fordi Jonas Lie sier at her må vi, nettopp fordi det kanskje er motstandsmenn som har likvidert og så videre, her må vi skynde oss, og vi kan eventuelt henrette hvis vi får riktig person. Og da har din litt sånn moralsk delvis riktig i hvert fall, mann, selvsagt dilemma på hvis han finner en morder her, så kan den bli henrettet uten lov og rett, på en måte. Det er en situasjon han aldri har hatt i mellomkrigstiden. Altså, han har stolt på at rettsvesenet fungerer, at folk får en rettferdig dom, og i verste fall får de en fengselsstraff som de kanskje ikke hadde fortjent. Men nå, ut fra det som sies at vi skal finne morderen og henrette ham snarest mulig, så ser han jo det, at her gjelder det å være stø på hånda, for hvis man peker ut feil person, så kan det være at man faktisk gjør seg skyldig i at vedkommende dør. Jeg har lyst til å nevne her at jeg har et litt spesielt perspektiv på det med dødsstraff, fordi det med menneskerettigheter og alt dette her er for all del interessant nok, men hvis man tar livet av mennesker som Vidkun Quisling eller Saddam Hussein eller hvem det er og henretter dem, så ødelegger man viktig historisk kildemateriale. Primærkilder. Ja. Og det skal vi ikke ha noe av. Så neste gang dere ser en sånn dødsstraffdemonstrasjon og han der fyren som går med ta vare på primærkildene, så kan jeg si at det, han... Men jeg tror du har med deg litt flere her som er mot dødsstraff. Men du har jo det at... Du skriver et veldig interessant etterord, hvor du sier at, apropos at vi kanskje mange nordmenn, eller flertallet, var litt i gråsone, du har egne familiemedlemmer som,
som er på en måte en slags inspiration til noe av dette. Fortell litt om det. Bodde i gråsonen, ja. Kanskje jeg også skal nevne at den her titelen, Sneen var igjen, det er veldig avansert, altså. Men Georges Simenon, en av mine store forbilder, denne sosialrealistiske, belgiske egentlig, men da franskspråklige krimforfatteren, ble beskyldt for å ha vært unnfallende og samarbeidet med nazisten og sånt under krigen, og da forsvarte han seg i romanform med en roman som het Sneen var skitten. Som da kom på norsk tidlig på 50-tallet. Det har jo alle vi skjønt. Ja, det visste jo alle selvfølgelig, men dermed så hans forsvar var jo da at sneen var skitten, uansett hvor jeg gikk, så ville jeg tråkke ut i noe skitt etter annet slag. Og så har jeg da skrevet en tilbake som heter Sneen var igjen, som jo sånn sett har et litt annet perspektiv da. Men det... Dagmar Lo. Ja. Nei, Lahlum. Nei, ikke Dagmar Lo, men Dagmar Lahlum. Dagmar. Ja, nei, jeg har jo nevnt to av dem. Altså, Dagmar-historien er jo kjent at det var halvsøsteren til min farfar, som hadde en veldig merkelig kristskjebne med at hun ble dømt for Landsvik etter krigen, men i realiteten var dobbeltagent. Altså, den her angivelige tyskeren hun hadde et forhold til var faktisk en engelskmann i brittisk tjeneste. Og så ble hun tatt med til brittisk politi som blånekta for at det var det som var sammenhengen. Og hun sa det som faktisk var sant i 1945 ifølge Landsvik-omfam, men ble ikke trodd. Og fikk en ganske trist skjebne videre på det. Så det er jo den ene fra familien. Da. Det her jeg prøver å få... Jeg har jo vært på nytt noen ganger. Jeg prøvde å få... På sånn sammensatt ord så prøvde jeg å få dobbeltspion gammeltante da. Det er da Dagmar Lahlum, min gammeltante. Men den andre som jeg har brukt litt her er jo denne historien om Anton Lahlum, som er en langt fjernere slekting av meg, men som altså da var politipresident, først i Stavanger og så i Trondheim under krigen. Politipresident var altså da rett og slett en politisjef som var innsatt av NS med utvidede fullmakter. Mm. Og han var NS-medlem og ble dømt til en lengre fengselsstraff egentlig etter krigen. Og det er jo det er fjernere, fordi han er ikke noe veldig... Nei, han er en av disse vosselalumene, de kommer fra Vestlandet. Det er ikke noe for Gjøviken. Nei, det er en helt annen gren enn Gjøvik-gren selvfølgelig. Men jeg har hatt litt grann kontakt med noe etterkommere av han, og det er jo en interessant historie det også. Så jeg var oppe på Riksarkivet og satt og bladde meg gjennom hundrevis av sider med mappen hans og rettssaken rundt det. Og det er litt sånn tankevekkende, for eksempel at han ble spurt etter krigen om han angret på det han hadde gjort, og svarte at jeg angrer mot barna mine, men ikke mot samfunnet. Mm. Som jo også er en litt sånn tankevekkende greie. Altså han var veldig lei seg for følgene det fikk for familien. Men han anså også i ettertid at han hadde gjort det som var det minste onde for politietaten og så videre. Med rette eller urette. Det kan det jo absolutt være ulike versjoner på. Men nei da, det er en veldig interessant problematikk det der, og gråsonene er jo kommet mer frem også i nyere historieforskning. Og det er jo en gråsone vi befinner oss i. Hovedpersonen her er en politimann som ikke er en hvithelt i den forstand, men som prøver å balansere på en smal vei mellom her, og som også har hensyn å ta internt i egen familie. Men det er jo en veldig interessant ting med ditt forfatterskap, at du nettopp du veksler mellom noen av de største og beste biografiene, sakprosa-bøkene i Norge, og de beste krimromanene. Hvorfor i all verden... Du har ikke lyst til å bare drive med én ting. Du synes denne vekselvirkningen er fruktbar. Ikke bare for leserne, men også for deg? Ja, jeg tror jo det da. Nå er det jo sånn at de to sjangerne har jo kommet litt nærmere hverandre da. Superlativene her, dine tar jeg ikke stilling til. Altså. Men de er jo kommet nærmere, fordi man forventer jo i våre dager, vi krimforfatter blir jo oppringt da, eller får meldinger fra folk som er veldig opprørt over en eller andre tall som de mener ikke stemmer. Høydepunktet der var en sint realfager som drev og sendte meg meldinger og protesterte på at jeg hadde, i en av romanene mine, så ble det begått et drap i en bygning som ikke eksisterer. Og det nektet han å akseptere. Det kan ikke begå drap i bygninger som ikke eksisterer. Det er en roman. Så det er jo mye rart. Så fakta, kravene. Men det er akkurat det at den vekselvirkningen kan forvirre et par av oss da. Ja, jeg pleier å si at det er jo faktisk sånn at i de historiske bøkene så kan jeg jo skrive hva som helst bare det er sant. Mens derimot i romanene så må jeg jo skrive sannsynlig, og det er mye vanskeligere. Så det finnes jo litt ulike vrier på det, men det er riktig at jeg har en vekselvirkning. Jeg veksler jo da mellom å skrive historiske romaner og skrive det vi vel må kalle ganske fortellende biografier da. Sånn at hvis du ser på språk og sånt, så er det klart det er noen forskjeller. Og fordelen med romaner er jo at du slipper alt det her i styret med kildene og alle de tingene der som jo er slitsomt. Og da vil jeg over til noe som jeg synes er litt morsomt, for i fjor var du enda mer breial enn noen gang på at du synes at... Norske forfattere kan være litt sånn slappe og kanskje bare ut i en bok eller annet hvert år og sånn. Da kom du med to krimbøker og denne store amerikanske Trump og Biden-boka.
Og så tenkte jeg, det var litt morsomt I år, så kommer du egentlig bare med en krimroman, og så en sakprosabok, og der har du en medforfatter. Men der tok du en grusom hevn. Fordi den, det altså, vi skal snakke litt grann om den nå, boken om vinter-OL fra 1924 og frem til våre dager, for det jo OL til vinteren. Og så skulle jeg mobbe ham for at, ja, du har ikke skrevet så mye. Men da vi fikk det manuset her I Kappeldam, så viste det seg at det jo 1200 sider. Men han har jo med forfatter da. Sånn at, men det I hvert fall da, første bind, kommer nå historier om vinter-OL fra 1924 til 1988, kommer om en uke eller to. Fortell oss litt grann om den. Jeg skal ikke mobbe deg, du sinnssykt produktiv, men fortell litt grann om den boken også. Ja, det jo et veldig spennende prosjekt der vi spøker vel med at vi har en forfatter som har formalkompetanse og en som har realkompetanse, og dermed så utfyller vi hverandre veldig godt. Fordi jeg jo historiker, det jo ikke medforfatteren min I det hele tatt, men han har nå fulgt med på vinter-OL siden 1956, og husker de utroligste ting. Vant og han har vunnet Min favoritt-tv-serie Kvitt eller dobbelt, han vunnet tre ganger, ja. Så det startet faktisk med at jeg så han på TV. Ja. Som I dag virker litt rart, fordi nå det jeg som kjent fra TV, men vi, Altså, dette nerdenes hevn på vinter-OL-bibel, men det helt fantastisk praktverk. Ja, men det utrolig mye spennende historier der, og faktisk også noen ting som går litt opp mot krim, men fremfor alt veldig mye menneskelig drama, veldig mange Fortell ulike litt grann det som går opp mot krim og drama, da. Ja, vi får nå se. Vi kan jo kanskje lekke for eksempel en sånn fascinerende historie litt opp mot det vi snakket om, da. Det OL I Oslo I 1952. En av skøyteløperne som blir tatt ut til OL I 1952 dømt for landsvik og har sonet en fengselsstraff som han først ble løslatt for like etter OL I 1948. Kan han da få være med I OL på hjemmebane og gå inn sammen med den norske delegasjonen I 1952? Det blir et svært drama. Ja. Og det endte jo med at han ikke fikk være med. Altså man fått et vedtak om at man ikke kunne ha med folk der, selv om han da var løslatt fra fengsel og hadde sonet ferdig dommen sin og sånt. Så var det andre utøvere som ville boykotte, og det ene med det andre. Så da var vi plutselig inne I et landskap der, og han snakket nesten ikke om det resten av livet, men vi har nok klart å finne frem noe om hva han tenkte om det etterpå. Ja, så det dere gjør å gå gjennom alle OL-ene, og så har dere morsomme, anekdotiske og fine historier fra hvert OL, og viktige fakta. Ja, det et hovedkapittel om hvert OL, og så har vi legget ut en mann og en kvinne. Vi feminister begge to, selv om vi menn, så vi skal ha en mannlig og en kvinnelig utøver helt fra 1924. Så det blir et portrett av en utvalgt mann og en utvalgt kvinne med en sterk historie, som helt eller delvis selvfølgelig knyttet til prestasjoner, men det jammen mye annet I livene der også. Så det jo en, men det jo for så vidt på en måte, selv om det idrettshistorie da, så det jo litt I den tradisjonen fra for eksempel presidentene boka mi, du forteller en veldig lang historie om mennesker som har noe felles. Og så det jo ja, veldig mye spenning der. Men det riktig som du sier, vi skulle egentlig ha den I ett bind, men så påpekte forlaget at det var 1300 sider dette her, og så ble jo da konklusjonen at det kommer to bøker. Men det blir vel bare to bøker I år, fordi det ser vel kanskje ut som bind 1, kommer jo nå straks, som du sier, bind 2 kommer vel kanskje først over nyttår da. Ja, bind 2 kommer I god tid før vinter-OL. Ja, det jo men papirmangel ute I Europa også, for sikkerhets skyld, så det jo Det barkebiller I Kanada som har ført til at det papirmangel I Europa, for amerikanerne kjøper papiret vårt. Men det jeg tenker på, I og med at du relativt produktiv, og nå har du kommet med en ny krimserie, mange av oss venter jo på K2 og Patricia, og så har du sikkert Det der også denne uka. Hva sa du? Jeg har fått en ny idé der også. Ja, du har det, ja. Ja, da, jeg Så det var akkurat det jeg skulle spørre. Og du har sikkert en sakprosa-bok til, så det vil du lure på. Hva kommer til høsten neste år? Vi flere bøker å glede seg til? Ja, nå har jeg fått en briljant ny idé til en tiende roman I K2-serien. Det enkelte små mangler forløpig. Jeg har ikke en titel, og jeg har ikke en løsning. Men det regner jeg med at kan løse seg etter hvert, så det blir nok en ny K2-roman den tiende da, til neste år. Jo, applaus! Ja, og så Og så det jo Gerhardsen-biografien jeg skal jobbe med nå. Ja. Men om den kommer til høsten, eller om det blir I 23, det
får vi se. Det vet jeg ikke. Det vanskelig å si. Det avhenger av mange faktorer. Men det i hvert fall den. Nå skal jeg ha ut OL-boka og holde en del foredrag om både om den og snakke litt om krimer og sånt. Og så det de to prosjektene det blir å skrive på fremover. Ja, det blir jo ekstremt skuffende for forlaget hvis det bare en bok neste år. Ja, jeg klarer at det uakseptabel oppførsel i disse dager. Så, nei da, vi får vel se. Men det ja, nei, det vil jo vise seg etter hvert, men det er nesten sånn, du nevnte jo dette med, jeg pleier å si at folk flest, særlig fulltidsarbeidende småbarnsforeldre, aner ikke hvor tøft det er å være rik kjendisforfatter. Og det verste er at når jeg da prøver å forklare det, så bare sitter jeg og ser sånn rart, sånn, litt sånn distansert, merkelig på meg. Men jeg har jo også prøvd å si det til forlaget, at jeg kan jo ikke satse på sånne folk som bare kommer med en bok i året, ikke sant? Hva er det? Her får jeg ta fra min gamle nordnorske dialekt og si det, lat sabber og doben pelser. Det kan man ikke satse på. Ja. Nei, og det er derfor vi håper at det blir minst to bøker neste år. Gi Hans Olav Lahlum en kjempeapplaus. Tusen takk. Ja, takk.